Hei! I denne filmen skal jeg vise hvordan du bruker studiofunksjonen i Canvas til å gjøre skjermopptak av oppgaven der du skal vise fram tale til tekst og talesyntese. Da har jeg gått inn og logget meg inn i Canvas, og da finner jeg borte til venstre så finner jeg tjenesten Studio. Dette er en tjeneste som du har tilgang til som student på Høgskolen i Østfold. Så går jeg opp i høyre hjørne og trykker på Record. Og så tar jeg Screen Capture. Og så må du muligens trykke her på å laste ned noen greier og si OK, men det har jeg allerede gjort, så jeg trykker bare Åpne. Så må du velge utsnitt av skjermen du har tenkt å ta opptak av, og da velger jeg på Size, så velger jeg å Full Screen, altså hele bildet. Og så må jeg velge her på Computer Audio, den må være på. Hvis ikke så får du ikke den stemmestyrte skrivingen, og så går jeg inn og så velger jeg både skjermen og webkamera, så du får et bilde av deg selv nede i høyre hjørne. Så går jeg fram til programmet jeg skal bruke for opptak. Nå er jeg på google.no, jeg er logget inn, jeg går opp i høyre hjørne, trykker på disse tre prikkene, så går jeg og velger Google Disk. Når jeg kommer til Google Disk, så skal jeg opprette et nytt tekstdokument, går på Ny, velger Dokumenter, og får inn et tomt dokument, og så gjør jeg om størrelsen litt større skrift på denne måten, og så går jeg på Verktøy, og så går jeg på Stemmestyrt skriving. Når du blir spurt første gangen, så må du si ja til at datamaskinen får bruke mikrofonen. Og i det øyeblikket du trykker på mikken her borte, så blir den rød, og da kan du gjøre opptak av å transkribere fortløpende. Da er vi klare for selve opptaket til oppgaven. Da trykker jeg på Record. Hei! Dette er en test på talestyrt skriving i Google Dokumenter. Mens jeg snakker, så skriver datamaskinen fortløpende ned det jeg sier. For meg som er dyslektiker er jo dette en kjempegod løsning. Så til noe jeg ikke ville tatt med i filmen. Da kan jeg jo slå av den. Det er at nå skal jeg ha dette lest opp. Og da finnes det flere verktøy. Jeg har lastet ned både noe som heter Select and Speak. Men den jeg skal bruke nå, den heter Read Aloud, kan lastes ned hvis du skriver bare disse navna i Google, og så kan du laste ned disse tilleggene som jeg skal vise deg hvordan jeg bruker nå. Hei, dette er en test på talestyrt skriving i Google Dokumenter. Mens jeg snakker så skriver datamaskinen fortløpende ned det jeg sier. For meg som er dyslektiker er jo dette en kjempegod løsning, så du, noe jeg ikke ville tatt med i filmen. Ja, og når det har skjedd, så skal du jo stoppe opptaket ditt i studio, og da trykker jeg på pause her nede. Og så trykker jeg på done. Og så må jeg gi den en titel. Og så trykker jeg på upload. Nå lastes denne filmen opp til Canvas, og du skal da levere denne filmen i SpeedGrader i Canvas. Nå trykker jeg på Continue, og da er den ferdig. Hvis vi går tilbake til studio nå, så ser vi her at nå prosesserer den denne filmen. Det kan ta litt tid, og så trykker jeg på View Page. Nå har jeg flere muligheter. Jeg kan trykke på denne her, og da laster jeg ned MPEG-4-filen, og så laster jeg den opp i Canvas. Det som kanskje er enklere, det er at jeg går på den her som heter Share, og så velger jeg Links, og så trykker jeg på Create Public Link, og så klikker jeg på denne linken, og merker hele, og så tar jeg Ctrl-C for å kopiere, og så tar jeg Done. Og så leverer jeg den linken som innlevering på denne oppgaven i SpeedGrader.